Hei til dere som skal ta B1, B2 muntlig norskprøve. Dette er en video til dere. I denne videoen kommer jeg ikke til å snakke så veldig sakte, for på B1, B2 nivå så er det forventet at man har litt mer tempo, og at man forstår ganske mye norsk. Så jeg kommer ikke til å snakke så sakte som jeg gjør i de andre videoene. For dette er til dere på høyere nivå. Dette er en video der jeg har laget spørsmål på B1, B2 nivå. Jeg har 24 spørsmål her. Dette er spørsmål jeg har laget selv, så det er ikke offisielle spørsmål, men det er spørsmål som kan komme på muntlig eksamen, muntlig norskprøve, eller noe som ligner på disse spørsmålene da. Så det er jo ikke noe sånn, det er ikke helt konkrete eksempler, men det er bare, jeg har hentet dette fra læreplanen, som er i norsk og samfunnskunnskap. Så det er egentlig hentet fra de temaene som er der, og så har jeg bare laget spørsmål utifra det. Så jeg skal nå lese opp disse spørsmålene. Jeg vil bare si at dere som da skal ha muntlig prøve på B1, B2 nivå, det er veldig viktig at dere snakker sammen når dere blir bedt om å snakke sammen. Det er også viktig at dere snakker helt til sensorene stopper dere, sånn at dere ikke stopper dere selv, men at dere blir stoppet. Det er mye bedre. Og så er det veldig viktig at dere kanskje spør, hvis det er noe dere ikke forstår, så er det helt ok å si, du, unnskyld, kan du si det en gang til? Men hvis du absolutt ikke forstår spørsmålet, så kan det jo hende at du da ikke klarer i hvert fall B2-nivå, ikke sant? Fordi dette er forventet at du klarer å forstå spørsmålene på disse nivåene her. Da kommer jeg bare til å lese opp spørsmålene, og jeg kommer ikke til å forklare mye om spørsmålene, for dette er bare noen eksempler, ok? Det går litt fort, men det gjør det på dette nivået. For å klare dette nivået, så kan ikke jeg snakke sånn veldig sakte. Nei, dette er B1, B2. Her går det fort. Ok, er du klar? Nå kommer det. Første, fortell om likestilling i Norge og i ditt hjemland. Fortell om likestilling. Neste. Hva vet du om norsk historie? Kan du fortelle noe om norsk historie? Neste. Hva er et velferdssamfunn? Dette er da tre eksempler. Det er bare eksempler. Bare noe som jeg har skrevet. Okay, du kan jo sette videoen på pause, og så kan du ta bilder av dette her, eller skrive det opp hvis du vil det. Neste. Hva er god barneoppdragelse? Hva tenker du er god barneoppdragelse? Det kan også være, hvordan er barneoppdragelse i Norge til forskjell for ditt hjemland? Hva er god eldreomsorg? Hva mener du, eller hvordan mener du vi best kan passe på gamle mennesker? Dette er typiske spørsmål. Hvis dette er diskusjonsoppgaver, så må dere snakke sammen. Hva syns du, hva mener du, hva tenker du om dette? Er jeg enig med deg? Nei, jeg er ikke enig med deg. Ja, vi tenker litt på samme måte, og så videre. Da kommer neste spørsmål. Nå går det veldig fort her, men det må du bare takle, sånn er det bare. Neste spørsmål, hva er ytringsfrihet for deg? Det kan også være, har dere ytringsfrihet i ditt hjemland, og hvordan fungerer det? Eller hvordan fungerer det ikke? Neste, hva betyr trosfrihet? Hva er trosfrihet? Og neste, hvordan tar du vare på miljøet? Hvordan passer du på miljøet? Jeg har jo også hatt noen sånne videoer med skriftlige tekster, ikke sant? For jeg korrigerer, og da har de ofte vært argumenterende tekster. Og det er også spørsmål som kan komme på norskprøven. Så selv om det er skriftlige oppgaver, så kan det også være muntlige oppgaver, ikke sant? Kan dere snakke sammen? Kan dere diskutere boligmarkedet i Norge? Hvordan er boligmarkedet i Norge? Neste. Hva tenker du om norsk innvandringspolitikk? Hva tenker du om hvordan vi forholder oss til innvandrere i Norge?
Dette er jo ofte en diskusjonsoppgave da. Da trenger du ikke nødvendigvis å si din egen politiske mening, men du kan fortelle litt om hva du har lest i aviser, hva du har sett på TV, hvordan dette påvirker deg i ditt liv kanskje, og så videre. Ok? Neste. Fortell om norsk organisasjonsliv. Organisasjonsliv, det kan jo da, det er jo da for eksempel fagforeninger da, ikke sant? Om man er medlem av fagforening på jobben og så videre. Neste. Hvordan kan man jobbe frivillig i Norge? Kanskje du har jobbet frivillig selv og kan fortelle om det, og hvis du ikke vet hvordan man kan jobbe frivillig i Norge, så kan du kanskje finne ut av det før eksamen, ikke sant? Fordi det kan komme som et spørsmål. Ok, neste. Hva er typisk for norsk kultur? Eller hva er typisk for Norge? Eller hva er typisk for din kultur? Ikke sant? Det kan også være et spørsmål. Hvilke sosiale medier bruker du? Kan også være spørsmål. Hva synes du om at alle nå bruker sosiale medier veldig mye? Hva tenker du om det? Eller hva synes du om at barn bruker mye sosiale medier? Hva er falske nyheter? Kan du fortelle om noen falske nyheter du har hørt eller du har lest om? Jeg går fort frem nå. Det må dere bare takle. Hvis du synes at det jeg gjør nå er veldig vanskelig, eller at du ikke klarer å følge med på det jeg sier, da er du kanskje ikke på B1-B2-nivå. Da er kanskje dette for vanskelig for deg, og kanskje du ikke bør ta B2-prøven, ikke sant? Kanskje du heller bør ta A2-B1-eksamen, hvis dette tempo jeg har nå er for vanskelig for deg. Neste. Hva synes du, eller hva synes dere om at noen får gratis norskopplæring, og andre må betale for norskopplæring? Neste. Hvordan finner man jobb i Norge? Kan dere snakke sammen om hvordan man finner jobb i Norge? Og bare spørre hverandre. Ja, har du jobb i Norge? Ja. Hvordan fant du denne jobben? Ja, jeg gjorde sånn og sånn og sånn. Neste. Kan dere diskutere? Kan dere snakke sammen om hva som er bra og hva som er dårlig med norsk utdanningssystem? Fordeler og ulemper på en måte. Neste. Kan dere snakke om hvordan man kan godkjenne utenlandsk utdanning i Norge? Og her er det jo alle ting som gjelder deg selv, hvor du kan komme med eksempler fra ditt eget liv. Sant? Da er det veldig bra å gjøre det. For da blir det veldig konkret med en gang. Hvis du ikke har eksempler fra ditt eget liv, så er det litt vanskeligere. Ok, nå begynner vi å komme på slutten her. Neste spørsmål. Hvordan er fengsel i Norge? Hvordan er fengselssystemet i Norge? Eller hva synes du om hvordan norske fengsler behandler de innsatte? Neste. Hvordan jobber Norge med miljøvern? Med å passe på miljøet? Neste. Hva betyr et godt arbeidsmiljø? Hva er et godt arbeidsmiljø for deg? Hva er et dårlig arbeidsmiljø? Neste er litt nesten filosofi. Hva er kultur for deg? Neste. Kan du fortelle om norsk politikk? Da må du fortelle om noe du vet, noe du har lest, noe du har hørt, eller du må prøve da. Hvis du ikke vet noe om norsk politikk, da bør du kanskje nå lese litt om norsk politikk, for det er et tema på B2-nivå i alle fall. Ikke så mye på B1-nivå.
Ok. Dette her var 24 spørsmål om norskprøven. Dette var bare eksempler. Det er spørsmål som jeg har laget selv, så det var ikke noe sånn offisielle spørsmål, men det var eksempler på nivå på spørsmål. Det kan komme hva som helst, men spørsmålene skal følge læreplanen i norsk og samfunnsfag, så det kan ikke være noe som ikke er inkludert i læreplanen. Og så er det jo sånn at hvis de er i tvil om du er B1, B2 nivå, så kan de komme med ekstraspørsmål. Kommer de med ekstraspørsmål, så betyr det at du er i sånn grense mellom B1, B2. De prøver å finne ut om du er B2 eller B1. På eksamen så sitter det en eksaminator som snakker med dere, og så bak så sitter det en sensor som skal krysse av på et skjema hvordan kandidatene svarer. Og da må du ha alle kryss på B2, på alle nivåer og alle ting, alt fra ordforråd til grammatikk til setningsstruktur til kunnskap om Norge til setningsoppbygging. Du må ha kryss på alle de tingene på B2 for å få B2. Eller for å få B1, så må du da ha, la oss si du har 9 kryss på B2, men du har 1 kryss på B1. Da blir det B1-nivå. Hvis du har 6 kryss på B2, 5 kryss på B1, da blir det B1. Fordi du må ha alle kategorier må være oppfylt. Men du får ikke se dette skjemaet. Du vet ikke hva de sitter og krysser av. For de diskuterer etterpå, og så altså eksaminator og sensor diskuterer etterpå, så bestemmer de seg for hvilket nivå denne kandidaten er på. Og så får jo du da brev i posten med prøveresultatet, og det tar lang tid. Jeg tror det kan ta opptil 6 uker, kanskje 2 måneder. Og du kan ikke klage på muntlig prøve. Det er også viktig at du vet. Du kan klage på skriftlig prøve, men ikke muntlig. Så det resultatet du får, det er det du får. Blir du ikke fornøyd, så må du ta prøven på nytt. Nå skal det jo være 3 prøver i 2018. Det blir vel i mars, tror jeg. Og så i mai-juni, og så igjen i desember. Og i 2019 skal det være 4 ganger, så det blir flere muligheter nå fremover, da. For det er så mange som vil ta disse prøvene at vi er nødt for å tilby flere muligheter til å ta prøvene. Klarer du ikke denne oppgaven her, altså B1, B2, klarer du ikke B2, så kan du jo alltids prøve deg på Bergenstesten. Noen sier at Bergenstesten er lettere. Den skal vel egentlig være vanskeligere, men alt er relativt. Det kommer an på spørsmålene du får, tenker jeg, og om du har en god eller en dårlig dag. Uansett så ønsker jeg deg lykke til på eksamen. Hvis du skal ta eksamen, så håper jeg at du får det resultatet som du prøver å få. Lykke til og gjør så godt du kan, så går det nok bra. Ha det godt!